Det å finne frem råvarene da, som trengs. Finn frem eller hent, lever ut, kanskje vi ser. Lever ut deler råvarer. Deler. Og for å kunne gjøre det da, så man henter ut noe her, og det igjen er det sånn at det du putter inn her, det går ut igjen her. Så nå lagde vi oss jo en produksjonsordre her, så når de skal da levere ut de råvarene, så oppgir en bare produksjonsordrenummeret, og da kommer alle informasjonen du trenger via den. Produksjonsordrenummer går opp dit. La oss se litt på hva dere skal gjøre i øvelsen samtidig. For nå hadde vi lagd produksjonsordre, nå går jeg ut igjen. Og nå kan jeg se også på lagret for å se om det kom inn i lista mi nå da, denne her produksjonsordren. Vi ser inventory management, environment, stock requirements list. Og det her er samme produktet. Og her var det jo, det er litt irriterende at det lå så mye gamle ting inne da, og det er ikke alle som får det, så blir det litt renere, men... Nå skal jeg se om det er kommet inn av produksjonsordret her noen steder. Ja, nå er produksjonsordren her kommet inn, og det ser jeg, det er mitt nummer her. Og hvis du har lyst til å se på den, så kan jeg gjøre det. Og jeg kan se på hele. Kommer jeg tilbake akkurat der det var. Og vi kan se på masse rart her i forbindelse med den. Vi ser på informasjon, status, for nå ser vi, selv uten å kunne noe, ser vi at nå plutselig havner et ord til bak på statuslinjen her. Vi bruker ikke, men jeg kan nok ha en blad på det, men det står ikke i oppgaven at dere skal gjøre det her. Active status, business processes, så alt ser grønt og fint ut. Change, automatic change routing, alt det, skal vi se om det var noe. Released, så status, released, pre-costed, material committed, settlement rule created. Så det skjer masse ting her nå, bare ved at jeg trykte på save i stedet. Så nå har jeg sett på her, ok, det som jeg bare ber dere gjøre, det er å gå inn og se at det kommer inn en produksjonsordre, og dere kan se litt på den bare for å få en litt feeling med det. Så da ser vi at det, i den stock requirement list, så har det kommet inn en produksjonsordre, og nå skal vi prøve oss å hente ut varene, levere ut delene da, fra lagret, og det er det jo på lagret da, så da går vi på logistics, også på material management, inventory management, goods movement, og så må vi ha rette menyen. Det er mange nedover her da, men vi må ha den her som heter goods issue. Og hva spør han om her da? Skal vi se, først er det jo, ja, movement, han hopper jo på rett på et felt, så det er best å følge rekkefølgen da. Og der tar vi 261, skal vi se hva det står. Det er en lang liste over ting du kan gjøre her. Vi skal ha den her 261. Consumption for order from warehouse. Så vi skal dele ut deler for at det skal brukes i en ordre. Så jeg legger inn 261. Plant, ja, den står der. Og så, disse her varene her, de tilhører en ordre, så da kan vi, som jeg sier her, vet du, så skal vi jo oppgi, levere ut råvaren, og vi skal oppgi produksjonsordrenummeret. I tillegg så sa jeg hvordan movement type det var da, men ok, det er litt flere detaljer enn det som er på tavla, men omtrent det samme, så nå går jeg på to order, for at jeg har med en produksjonsordre, de her varene skal leveres ut til en produksjonsordre. Og da spør han her produksjonsordrenummeret, og da må jeg se 1000, eller, ja, 1, 2, 3, og så var det 3, 2, 2, 3, 2, 2, oppgir jeg ordrenummeret. Og så enter, for da behøver jeg ikke å fylle ut de andre, for nå skal han finne de tingene da, automatisk. Da finner han alt her, og da kommer det opp
enter goods is your selection screen. Og da kommer det opp en liste over ting som jeg trenger, og så videre. Alt der ser bra ut da. Det eneste som at nå jo jeg her da på lever ut råvarene, lager, og jeg står her. Og nå har jeg gjort det her, slått opp, får jeg opp det her, og så skal jeg begynne å plukke det her da. Skal vi se, jeg skal ha 20, jeg jobber jo her så jeg vet hva det her er, det er ramme da. Jeg skal ha 20 stykker av den. Men så når jeg går bort og plukker det, så må jeg oppgi hvor jeg plukker det henne, for at det skal jo oppdateres på lageret i SAP at vi har tatt de ut da. Så etter hvert som jeg nå, vi later sånn at jeg går og plukker det her da. Og så har jeg gått og hentet det, og så skriver jeg, ok, hvor var jeg hentet det? Jeg var hentet det på, står det da i oppgaven hvor dere skal legge inn. Det her er på, akkurat det her er, TR, altså Turing. Ja, det var Turing Aluminium Wheel Assembly. Så det er jo et, akkurat den der første der, det er et hjul som er sammensatt av flere deler. Så det hentes på et sted i lagret som heter SF Semi-Finished Goods, sånne halvfabrikater da, SF00. Det ligger jo inne i lista her, og hvis du kan se hva vi har å velge, vi har enten ferdigvarer, forskjellige ting, råmateriale eller semi-finished goods, så vi tar semi-finished goods. Og så har vi kommet på neste da, eller alle de andre her, det er råvarer, så det er rammer, for de er ikke delt opp noe finere dem, så alle de andre her skal være råvarer. Så går jeg inn her, og så velger jeg raw materials, og så kan jeg bare kopiere den over da. Sånn. Så da har jeg sagt hvor jeg går og plukker de. Jeg skulle egentlig springe rundt nå, og så henter jeg det eller annet, for skal vi se, tok jeg alle, bør dere alle sammen. Og jeg skulle ha sprunget rundt, sant, og så hentet ti av hver, og så lagt det på i trallen og kjørt av gårde. Og det kan hende at jeg måtte ha tastet det inn sånn som jeg gjør nå da. Men ofte så er det jo en sånn strekkode, og så er det bare bipen når du tar det ut. Antall eller et eller annet, sånn at du ikke alltid må taste inn, selv om du jobber på lagret da, men du må nå få det inn i systemet i hvert fall. Greit, og da skal vi trykke på denne adapt, så ikke det da, skal vi se. Så gjør det rett, create products, select the adapt icon her oppe, ja, vi tar den her, at vi tar, så legger det til ordren, og får det utført. Oi, da var det deficit of unit of entry. Wheel assembly, hadde jo 20, det var litt rart. Det var for lite av... Turing wheel assembly. Vi går inn på lager og ser. Turing Wheel Assembly. Har bare 10. Kjører på den andre og ser. La jeg ikke... Grunnen kan være... Altså, jeg lurer på, for jeg kjørte jo testen i sted og fikk jo grønt og alt, ikke sant? Hva kan være årsaken? At akkurat den her ikke var tatt med. Jeg bare sitter og tenker her nå. Nå skal jeg vise dere noe.
For jeg kjørte, jeg klippte ut til og med skjermbildet her, bare for å vise dere at her er det som jeg fikk opp tilsvarende, da, at det står grønt på alt. Da. Det gjorde vel det på min. Ja. Det som er litt spesielt med den ene her, da, Turing Wheel Assembly, det er at det hjulet det består av andre ting igjen, deler da. Og hvorfor det ikke kommer opp sånn, så det jeg er ikke en ekspert på det her da, men da kommer det sånn, så hvis det mangler, så ser jeg hvis det mangler noe, så kommer det opp på alle de delene som mangler, men det som er en egen enhet som det ikke ja, som består av mange andre deler igjen, den kommer ikke opp på den her missing part-lista. Og det vet jeg ikke akkurat hvorfor da, men det er sikkert for at jeg burde vite at det her er en sånn som består av masse andre ting, og jeg burde sjekke den separat da. Så det jeg må ta og gjøre nå da, det er jo også å få mer inn av der Turing Wheel Assembly inn på lagret da. For ellers så får jeg ikke til å produsere noe selvfølgelig, når jeg ikke har nok deler på lager. Jeg hadde bare 10, og jeg trengte 20. Så la oss se hvordan vi gjør det da. Og det er jo flere måter å gjøre det på, men vi kan se om jeg bare kan bruke den her som står bakerst. Get enough. Og da er det jo kjekt at vi skal prøve den, så da kan vi se bakerst her. Get enough buy components in inventory to start production. Så den kunne ha kjøpt det inn, men her tar vi en snarvei som du tar bare goods receipt, og så går vi inn på det som heter other i her da, så vi går inn på logistics, material management, inventory management, goods movement, goods receipt, og så other her nede. Stemmer. Og skal vi se, vi må oppi rett her nå. Enter today, ja, det har vi gjort. Movement type, og da er det viktig at vi oppgir rett movement type. Det skal være 561, det var også handlingen 561 for å få lov til å gjøre det. Plant, det er, ja, det er riktig. And leave storage location blank, ja. And press enter og klikk. Ok. Sånn, og nå spør han hvordan materialet er det jeg ønsker å og legge inn på lagret, og det var den her Turing Wheel Assembly TRWA1300. Og hva skal jeg legge inn? Jeg mangler bare 10, men jeg legger inn 100 her da. Jeg bruker å gjøre det for et tilfelle. Jeg kjører øvelsen flere ganger, så storage location, skal vi se, storage location SF semi-finished, akkurat den skal være på sånn halvfabrikata. Da skal jeg bare lagre den. Så står det nederst, the plant data of the material is locked by user Bjørn, for nå tok jeg opp et ekstra skjermbilde, så jeg nødde å gå ut av det da, siden at du får ikke lov å oppdatere det hvis det brukes av noen andre da. Så det er jo greit, så jeg må bare gå ut. Do you want the first post nå? Har jeg flere? Nei. Så nå skal du gå an og lagre det. Ok. Så nå da kan jeg gå ut og se om jeg har nok på lager. Eller jeg bare tar bort det vinduet. Det er alltid litt forvirrende å ha to vinduer hvis du bare har én skjerm. Det beste å ha to skjerm egentlig, men ok. Så la oss nå gå inn på lager og se da. Ta bort den. Logistics. Material management, inventory management, environment, stock. Så her nå er det 110 på lager. Ja, det var deilig. Sånn, så nå kan jeg fortsette å kjøre produksjonsprosessen. Men nå gikk jeg jo ut av den, jeg avbrøt den fordi at jeg måtte få inn ting på lager, så nå må jeg gjøre det der. Hvor vi var henne, vi var å levere ut råvarene, jeg manglet litt råvarer, så jeg fikk ikke fullført det steget der. Så jeg blir nødt til å ta opp den menyen på nytt igjen, fikk ikke lagret der. Sånn, så da var det jo at jeg gikk inn på logistics, material management, inventory management, og goods movement, goods
issue där, okej, ja, Guds miljömärket issue. Och där var det movement type och det var något med 2, ska vi se. 261 var det, ja, 261. Så gjort det för så kommer det upp och storage location behövde vi inte. Och så är det att vi skulle ha det till en order, en produktionsorder. Och ordernumret, det var 1023, alltså 322. Har vi ikke noe mer her for å finne han det. Ok, ja, nå er det den der storage location som jeg la det inn i, det var semi-finished goods, og så var det, her var det råmateriale, kommer det opp det samme som sist, og nå kopierer jeg det igjen, så jeg plukker det, la seg plukke det her da. Ok, plukka det. Så lägger jag in storage location och så tar vi och ser om det går. Adapt. Enter storage location för jag har glömt en av det. Ja. Här ska vara råvara gjort. Och ja, det var kanske lista gick längre ner på skärmen för att det är det. Så ska vi se chain. En, to, tre, fire, fem, seks, sju. Skal vi se. Hamner nå. Ah. Spratta ned ned. You want to cancel. Skal vi se hvorfor det er sju. Turing and assembly. Hvorfor var det bare sju? Skal vi se. Hopper jeg over nå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, og så er det 8, 9, det skal være 10, så jeg tror jeg må ta, altså jeg hoppet sikkert over noen, for at det var sikkert noen lenger nede på siden da. Ja, skal vi se nå. Og så var det. Her er jo 9 stykker. Tok jeg alle? Jo, det tok jeg alle, gjorde ikke det da? Storage location. Best å se om jeg har alder nå. TRFR DGAM TRSK TRHB1 PDN1 Chain1 Break kit packing stod ikke her av en eller annen grunn. Entry 1 av 10. Hvorfor får ikke den siste velvaren? Det var en eller annen grunn så kom ikke den siste opp, men jeg får spørsmål om det likevel, men den skal også ha råvare, så jeg måtte bare sjekke om alle var med, og de var med da. Men den siste skulle være 10, og hvorfor den ikke kom på samme skjermbild, det var litt rart. Den kan bla mellom de uansett her nå, men jeg har ikke 10 år da. Og gå igjennom det en gang til, bare for å se om jeg gjorde noe andre, men han ber i hvert fall om at du må legge det inn, så nå kommer alle, og så må jeg lagre det. Og da kommer det at det dokumentet er lagret da, så da er det her at vi har fått satt av hent ut produksjonsnummer, og så legger vi inn produksjonsdata her da, og lagerdata. Produksjonsordre, og så produksjonsordre
data sammen med og det som jeg gjorde, jeg gikk jo plukka på lagret og fikk passa på at jeg fikk alle delene med meg. Så det her var med de her deler brukt eller noe sånt som vi la inn igjen her. Ok, så nå har jeg fått tak i alle delene og alt, så nå skal det være klart da. 1, 2, 3, 4, ja. Så nå skal jeg ta og utføre produksjonen. For produksjon. Og da henter jeg ut noe produksjonsorden her da. Og sånn som vi gjør det, så starter jeg jo ikke, og jeg står ikke og skrur eller gjør noe nå, for det her er i SAP, så nå styrer jeg prosessen. Så nå kunne vi tenkt oss akkurat så på pizzeriaen eller på stabburet da, at du hadde et eget datasystem nå som kjørte produksjonen. Men nå sitter jeg her da som produksjonssjef, og så godkjenner jeg at produksjonen er ferdig da. Så jeg sitter her da, og så er det produksjon, avdeling, og så tar jeg opp her da produksjonsordren, og så må jeg vite da, bare som det står i boka alt, at det er enten hvis jeg har et datasystem, eller bare antar vi nå at produksjon er ferdig. La oss se hva som står her. Og så må vi få bekreftet det. Skal vi se på øvelsen. Nå må vi være ferdig med å få tak i nok varer. Det kan av og til gå, ja, spørs jo hva selvfølgelig som er der, men det kan hende at dere må gå og hente noen varer på lagret. Eller legge det inn sånn som vi gjorde det. Og når vi har fått til alt det, så er det authorized production det har vi gjort. Get information, issue raw material har vi gjort. Så er det den her da, at vi skal create products, utføre produksjonen, lag produkter. Og da går vi inn i production, shop floor control, confirmation, enter for order. Så vi går inn i logistics, production, shop floor control. Betyr, og der var det, hva jeg sa da, create product shop confirmation. Så nå vil jeg bare krefte at den er ferdig, vi bare antar at det er gjort det. Og så enter, og det er for en produksjonsordre som jeg antar er ferdig. Og hva var ordrenummeret vårt? Det var 100322. 100322. Og da står det her at hva er det jeg ønsker å gjøre her da? Confirmation of product order, actual data. Så nå skal jeg bekrefte at det er ferdig. Så bare anta at det er produsert. Confirmation type, jo, final confirmation, det er allerede forslag til det. Så det kunne være at hvis jeg bare fikk produsert halvparten at det ville gjort det, men nå er vi ferdige, antar vi med alt. Og så yield to confirm. Hvor mye er det du ønsker å si du har gjort ferdig da, og da må du jo, eller du må ikke, men vi sier du har gjort ferdig, det er akkurat det som er hadde tenkt å produsere da. Så jeg bare antar at jeg fikk produsert det, og det er egentlig alt den gjør her da, så den legger inn antall produsert, og så lagrer den det, og da står det bare at ordren er oppdatert. Så her også det vi legger inn, så står det, for nederst der så står det confirmation of order. Og her er det produksjonsordre data, kan vi si, opp data, opp og inn, så er det produksjonsordre bekreftelse. Og da var jeg nesten ferdig, så siste steget her, det er når vi skal ha det på lager, så skal vi få tak i det. Det var jo ferdig da, så vi må overføre det til ferdigvarelagret da. Motta på ferdigvarelager. Motta på ferdigvarelager. Og når de skal gjøre det, så henter han opp ordren da, prod, og så registrerer den
Här då, vi ska se nu antal. Färdigvarulager data. Guds recept var emot tak då. Så vi var färdiga med confirmation, ska vi gå ut av den, ska vi se på övelsen kan create products hade vi gjort. Received finished goods som är färdig som ska göra det här och då går vi på lagre material management inventory management goods received for order. Okej, okay, logistics material management inventory management goods movement goods received for order produktionsorder. Och då måste vi fylla in något här today's date det har vi gjort här uppe ja här kommer automatiskt datorerna. Movement type det är 101. Ska vi se vad det är för något. Goods received for order into warehouse. Akkurat det vi trenger, 101. Order och här måste vi ha ordernumret vårt igen. Det var 1322. Ja. Sån och planten är den samma och storage location kan vi fylla ut här. Det ska in på finished goods, färdigvarulagret. FG00 och print det var visst vi önskar få ut den men jag är inte säker på om vi får den ut eller när jag ser det kryssa det här jag husker inte om jag upp med kryssa på den kanske jag kan prova att få den skrivet ut för här står det good det här nere kan jag välja då om du vill ha goods receipt goods issue slip om du får ett papirlapp en kvittering för det. Men det är inte alltid att säg om du skriver att du vill ha det att du får det därför systemet är inte satt upp att skriva ut som i vårt system. Rätt och slett. Men jag prövar med någon på där nu. Så ser jag det står i övelsen så bara kryssa av det men det och då tar vi goods receipt, adopt plus details så då får vi upp en sån skärmbild goods receipt for order för den här ordern. Det står där. Och det vad är det egentligen vi ska se och det är goods receipt for order 101 för det materialet det är 10 som ordrar unit of entry 10 som föreslår det och det bara går där på delivery complete yes check the box delivery complete och det är det enda gör och säger att det ska godkännas tillpassas. Och då ska vi få upp ett skärmbild som bara bekräftar det här då att vad det är som föregår här. Item, quantity 10. Vad det är för något, hur det ska henne så vidare, ordernummer, det tillhör och så vidare. Och allt det här syns vi ser väldigt fint ut. Så därför lagrar jag det. Och då kommer det upp ett dokument posted då så vi kan notera oss det numret men vad ska jag göra? Okej, okay, och det var egentligen ja, det sista steget då. Så nu har vi fått utfört det där, så det sista steget här nu, det är också bara checka att vi har fått in de här nya på lagret då. Då går vi in på nytt igen på inventory management och environment stock och vi kan gå på stock requirement list igen. Kommer det upp som default där men jag ska gå in på cykeln det är XTR den är producerade och nu ser vi har 55 på lager så hvis du husker det så startar jag med 45 så nu har jag producerat nya mottatte så nu står det i listan att nu är det 55 på lager för nu har jag producerat 10 nya av den här cykeln. Och ordren mina är borta och allt och det ser helt fint ut. Alla de andra gamla så hänger här, det är för att någon andra har brukt för akkurat samma varan och prövat att producera något så har det inte fullfört det. Det brukas ju i det här kurset så brukar det masterkurset och så brukas det upp i Kristiansund och det är flera som brukar systemet då så det är lite jag kan inte
helt vite hva som foregår. Så, men så lenge vi får kjørt det, så, så får vi bare overse at det ligger en del andre som har prøvd å kjøre produksjon uten å helt fullføre det. Skal vi se. Det var siste der. Ja. Skal vi se på forelesningsnotatene, ja. Hvor langt har vi kommet nå? Nå har vi gjort det som står her da, som vi skjønner, så det som er, hvis de har det her bildet i hodet da, og du setter ned og gjør øvelsen, så prøv også bare se på det som går, det du henter ut og det du legger inn. Og skjønne at det liksom går sånn da, at du får dataflyten, bare ser det, selv om det er litt flere detaljer når du sitter med skjermbild, og plutselig skjer det noe og så videre, så prøv å få gangen i det, og ha det mentale bildet i hodet av den her når du sitter og jobber med det, så er det veldig bra. Og da er det også lett å prøve å få gjort akkurat det samme, kanskje i et annet system. Skriv på. Og så er det i boka da, så har de jo forklart hvert eneste skjermbilde i detalj. Så det ser nesten likt ut som våre skjermbilde, men her ser vi at de har et annet menysystem som er mye enklere. Så vi kan skreddersy menyen i SAP sånn at vi bare plukker ut det vi har brukt for. Så det er ikke så viktig da. Det som er i boka, det er liksom det innholdet her, det ser omtrent likt ut, nesten identisk som det vi hadde. Vi må fylle ut materialnummeret. Når vi skal lage en create planned order, det første steget her, så forklarer de hva du må gjøre for hvert her, hvor mange du bestiller. Her har de et eksempel på 50, når den skal være ferdig, så det la vi inn. Så det er ganske identisk. Og så skal vi neste steg lage produksjonsordre, godkjent produksjon. Så dette lages automatisk av Enterprise System, eller ERP-systemet, ved å kopiere dataene fra planordren. Så Catherine gjør dette ved å ta opp planordren sånn som jeg gjorde, ja, og godkjenne det. Og så er det issue raw material. Det var det jeg også gjorde da, at vi får opp et sånn skjermbilde av det han Charles som logger på SAP og så skal gjøre det her. Og da får vi opp den lista sånn som jeg gjorde med alle de tallene som er beregnet her. De er jo beregnet ut fra bill of material. Og SAP vil oppdatere det her, og så er det å lage produktene sånn som vi hadde der borte, utføre produksjon. Og det kan gjøres da, i boka står det klart at ok, hvis vi utfører produksjon, så kunne vi ha gått inn på hvert eneste steg da, for det var jo, som vi husker, så var det her, kunne gjøres mye mer detaljert. Vi kunne gå inn og se på ulike steg i produksjonen. Mens i vår øvelse så bekrefter vi bare at alle seks stegene i produktrutinga skjer i ett skjermbilde. Men kunne gjort det i flere skjermbilder. Men vi gjør det i ett. Merk ferdig, ja. Det er det samme som vi hadde motta varen. Og det har vi gjort på ferdigvarelagret. Vi lagt det på ordrenummer. Ordrenummer, antall og lagerplassen. Vi gjorde omtrent akkurat det samme. Så vi fikk lagt det inn, og da var vi ferdig, og så kunne vi gå inn i Stock Requirement List. Står i boka også et bilde av det. Akkurat den lista som jeg har gått og sett på, at den kan se på Stock her. En, så har det økt antallet. Hos oss skulle det bli økt med 10 da. Og her er det, ja, her står det 10 under en grunn. Så har de også kommentert alle de her produksjonsordrene, de tingene som står her da. Det, her er det jo et eksempel på en sånn Stock. Hvor mye er det på lagret? Det står der, og så er det requirements list for det her produktet. Skal vi se hvordan produktet er. Det her er et standard skateboard, så de har holdt på med. Og her ser vi det mange krav. Blant annet så står det en cust order, cust order, cust order. Så her betyr det at det er en del salgsordre som ligger inne til det produktet. Så her ligger en customer order. Så nummeret, det er 10. En som har bestilt 10 av det. Her er en annen som har bestilt 10 av det. Den kunne ha klikket på det og fått opp den salgsordren hvis den har ville. Tilsvarende hvis det har vært noe innkjøp av det her produktet, så ville det også stå det her.
Så den, akkurat den här listan här brukas otroligt mycket, för du får kan få allt möjligt rart översikt. Här står det också att du kan få översikt över leverantören som är tillknyttad upp till det och kunden som är knyttad upp till det och så vidare. Så det kan vara lite grejt att sitta och trycka lite på den där menyn där stock requirement list. Den brukas otroligt mycket. Men det var en ting till, ska vi säga status på produktionsordern, ja. Ja. Det kan det lika in och så på information flow, men det som jag ville visa dere som var med i övelsen som jag inte visste dere nå, det var steg 1. Och det var att visa den här bill of material, så och för den ska dere ta ut i ett Excel regnark. Bara visa dere det. Nu är vi här och så ska vi se. Där vi SAP. Och då är det, hvis vi går in på logistics och så är det på production, och ska vi se på bill of material. Master data är ju det, och så är det bill som material. Och det är många måter att se på den här på, så man finner rätt där. Reporting. Boom explosion material boom. Och så tar vi level by level. Boom, level by level, alla nivåerna. Och vi ska ha cykeln, den är där. Plant, alternative boom application, den tror jag må vara ett eller annat production general, ska vi se. Inventory management, production, det är för produktion, ska se på den. Datorn i dagens dator, ja. Required quantity, hur många av de här, nu ska jag bara se på bill of material för en cykel. Vi kunde skriva 100 och då vill du ha fått upp många komponenter som krävs för 100 cyklar, men jag tar nog en. Då kan jag gott pröva med 10 eller vad som helst. Och så ser vi att här får vi upp då den här listan av komponenter som ingår i cykeln. Ska vi se bara ta på den. Materialet, där plant usage. Så här är det lite sån organisationsdata, hur är det? Plant i Dallas, beskrivelse här i masterdata, deluxe touring bike. Material, ja, då hade vi numret, och så är det komponenterna som ingår i denna cykeln. Kommer här, så här är det på en måte överste nivå, så kommer det här. Nivå under det då, så här kan vi se nivå 0, så blir det här nivå 1. Och det första här är touring wheel assembly. Så på samma nivå som det är. För det är det dere ska göra, tegna en figur av det här som också ser på listan där. Gör något liknande. Som det här då. Nu ska vi se. Bill of material för en cykel. Eller dere har jo DXTR3, altså de her. Dere må fylle ut deres nummer selvfølgelig. Men det her var min. Og da tegner jeg opp DXTR3. Kan jeg skrive 1 her, og så... Och så ser jag här, vad är det den består av? Touring wheel assembly. Du kan skriva hel eller TRWA 1300. Och det kan vara grejt att hur många består det av? 2 stycken. Så den cykeln här, han har 2 såna här hjul sätta rimligt på en cykel. Och så har han Turing Frame Red, TRFR, kan skriva hela texten, för det vill såklart Turing Frame Red, och det var TRFR är 3300. Och hur många var det den? Ja, resten är det bara en av. Och så är det DGAM. DGAM 1300. Det är också bara en av, och så är det, ska vi se, 1 2 3.
Turing, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Noe sånt blir det, men så ser vi at etter den tieren her da, så kommer det på nytt igjen. Turing Wheel Assembly, der står en, og det står jo det samme nummeret her. Nå står det et rødt symbol på, som her, som viser at det er et undernivå igjen. Så det her, den her Turing Wheel Assembly, den består av disse delene igjen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så da betyr det at det må gå ned på den her, og så må en tegne 6 nye, og det her står det Turing TR-TR-1300 TR-TR, og den skal det være to av, sant? Og det var, var det 6 jeg sa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja, 6. 1, 2, 3, 4, 6. Sånn. Så det blir bil og material multilevel for sykkelen, og siden, og den kan få vist det grafisk, men ja. Det er ikke det, jeg kan se på det, men det som jeg ber om i oppgaven er bare, ok, en ser på det her, så tegner en det opp. Og så skal jeg eksportere det til Excel. Så hvis den ser øverst på linjen her, så er det masse muligheter den her er. Her er det bildet av en X for et regneark. Her er det, jeg tror det var dokument. Og så e-post, og kan gjøre flere ting bortover her. Sant? Men bare for at vi skal, det som er nesten, ja, veldig mange plasser i SAP, så kan du, det kan veldig lett også bare trekke ut data fra systemet. Så hvis du jobber med noe så ofte kan være interessant å sitte og leke seg litt med noen data, eller hvis du for eksempel er på innkjøp, så kan du ta ut noen data, så lage noen prognoser eller et eller annet, bare hente ut data fra systemet. Så her er i hvert fall en enkel måte, bare klikke på den der ikonet der oppe, og da står det, ok, vi vil ha ut i Excel i MHTML-format, så vi bare velger det som foreslås. Ja, da kommer en annen hvis dere har lyst. Og hvor skal vi lagre det? Så da måtte jeg finne katalogen deres, skal vi se. Mine her. Kan legge det på her et eller annet sted. Jeg tror bare legger det her. Filnavn, og da kan jeg skrive bill of material, sykkel. XTR-3300 tenk han på nå, så da kommer jeg å si at ok, det er noe med rettigheter, men jeg sier bare tillat det her, bare flere ting always. I hvert fall si at han har lov å lagre det. Og nå hiver han det inn, og så starter han Excel, så nå ser vi at nå har du fått det inn i en Excel-fil. Og da kan den jo gjøre noe her da, hvis den har lyst. Så jeg skrev til dere, ok, hva skal den gjøre? Okay, finn ut hvor mange deler det er i sykkelen totalt da. Så hvis vi ser hvor mange deler er det i sykkelen totalt, vi kan jo bare telle de, men vi kan legge inn en formel bare dere til, for at det, vi har det her, Turing Wheel Assembly, men den består jo av disse delene igjen. Så vi ser at det er to Turing Tire, det er to stykker her, så det betyr at det som står listet her, det er nok til å oppfylle de to som er her. Så hvis jeg skal telle antall deler da, så teller jeg, ok, det er en ramme, så en av hver av de delene her, og så kommer jeg hit, så det er to dekk. Så jeg skal summere opp de her bare, og det er jo, dere har sikkert brukt
Excel. Hvis ikke, så er det bare å skrive jeg lik SUM. Og så kan en der klikke på den, og så skrive kolon. Kom det G3? Kolon, og så den siste en ønsker å summere der. Parentes slutt, eller skrive det G3 til G8. Enter, så da får en 23. Poenget med det her var bare å si at ok, vi kan trekke det ut i Excel og sitte og gjøre ting. Akkurat for building material, så og den her er jo enkel, så kunne en jo endre på det eller gjøre noe, og så selvfølgelig da basert på analysen eller det en gjør, lagt det inn noe, endret i SAP igjen da. Men da må en, sånn som vi gjør det da, må en gå inn i SAP-menyen for å endre ting. Og så skulle jeg ta en bare lagre det, eller bare ta et bilde av det og så lime inn i øvelsen, stod det vel. Skal vi se hva jeg skrev. Hæ? Ti. Det er neste nå. Det er nå det er produksjon. Så det var bare steg 1 der. Det var bare å vise bild og materiell for sykkelen din. Sånn at du får opp hva som er inne i sykkelen. Når du på å si det du skal produsere. Ta opp den. Og lage en tegning akkurat som så her. Og så ta hente ut og legge det på et Excel-regneark. Levere en kopi av skjermbildet med regnearket med antall beregnet. Så det enkleste er bare å ta alt print screen, lime det rett inn i dokumentet. Ja. Og det som nå er nesten ferdig, så vi tror ikke vi tar noen pause. Nei, bare kjøre på 5 minutter til, 10 minutter til, 5 minutter. For det som er nå da, det er at ok, nå har vi levert inn, så mange som har levert inn hele det her med svarene i dokumentet da. Men hjelpelærerne synes det er så tungvint, så de har jo klaget litt på det. Så nå har jeg laget et eget oppgaveark, som også ligger på fronter, som er her, men jeg har bare tatt ut i linjene. Så her oppgaver, så bare tatt ut det som står med rødt, og så lagt de som egne. Her står det oppgave 2, bare lever inn en kopi av skjermbildet med regnearket med antall beregnet. Så sier jeg tok print screen, så kommer det inn, så bare tar jeg Ctrl V, så ligger det der ferdig. Sånn, så kan dere gjøre sånn, og da bare ha et eget dokument som bare fyller etter hvert som dere gjør øvelsen. Og så sender dere bare inn det dokumentet. Så det skal se ut noe sånn som det her da. For deres. Så skal dere fylle inn den tabellen som stod der, og det gjør dere jo fort. Og så svare på de spørsmålene nedover. Så det er akkurat samme spørsmålene som står i rødt i det her vanlige da. Men nå lagde jeg til en fil sånn at det blir å sende inn den, så blir det litt lettere for dem å rette det her. Og det står i oppgaven. Her står det. Det er oppgave 2 når det var oppgave 10. Det er øvelse 10. Men oppgave innenfor altså så her, hvis du ser på skjermen nå, øvelse 10. Og så er det her er øvelse 10 den her. Husk, og da står det først her da, at du skal øvelse 10. Innlevering i fronter, du skal gjøre de som står i rødt i det her, men de har også lagt på et eget oppgaveark, egen fil, det her, så bare limer den inn der, pluss navnet på, og så her er selve oppgaven da, så exercise 1 da, kan du si her, som jeg kaller det, det er også vise bild og material, exercise 1 i øvelse 10, og da står det her, lag en tegning av bild og material, sånn som den, så det blir på en måte kalte det oppgave 1 for at det skal bli lettere å rette. Og så kaller jeg oppgave 2, levere en kopi av skjermbildet. Så det er vel 11 sånne små oppgaver nedover her da. Og stort sett så er det bare så resten her nå er hver gang det står at SAP gir en hva er planned order number, sant, når du lagrer og så videre. Så det er mest bare så vi får en kontroll på at dere har gjort øvelsen. Og hvis vi skal gå inn og sjekke, så står jo for eksempel hvis jeg skulle gå inn og sjekke planned order, så kan jeg bare se her nummeret deres og gå inn og sjekke det. Videre. Ja. Så bare spurt litt nedover da. Det som er med de her stock requirement listen er jo veldig omfattende, som regel med masse informasjon her som vi ikke har tid til å gå inn på. Ikke, så det er jo produksjons, men det er en kolonne her, det er den
vi fokuserer på en måte som her, for her får du status. Her står det PLD or ORD, betyr planned order. Så da ser du, ok, da kommer inn en planned order. Og når du gjør neste steg i øvelsen, så går den her over, forsvinner den, og så kommer det PRD, ORD. Så jeg spør om det, hvordan kan du se forskjell her da, på om det er en planorder eller en produksjonsorder? Jo, det er bare at det står her, og du kan se på den her også. Ja, skal vi se om det var mer på sliden her nå. Ja. Det som er med det her selvfølgelig, at det, de sammenligner vi hele tiden i boka, likt med de andre kapitlene, da, at hvis du gjør det manuelt, og så har du masse dokument, og hvis du da skal analysere prosessen etterpå, så må du gå gjennom alle dokumentene og telle, for eksempel hvor mange salgsordre hadde du forrige uke, og da må du ta blad i papirene og telle alle salgsordrene. Og selvfølgelig, hvis du har puttet det inn i datasystemet, så vil jo systemet allerede på hvor mange du har av hvert slag, og i tillegg så kan du få alt mulig rart av statistikk da. Så her kunne du få en production summary, har de vist som et eksempel da, fra januar. Totalt var det 7 produksjonsordre, 3 av de var forsinket, og 57% da var det som var i tide, altså 4 av de her kom i tide, så litt over 50%. Står det antall gjennomsnittlig tid, produksjonstid per ordre får du ut, gjennomsnittlig tid per enhet får du ut, så kan du få laget sånne kakediagram, og du kan få ut en del sånne detaljer fra prosessen da, production detail med fargekode på om det har gått bra eller dårlig. Så det er selvfølgelig nyttig for en avdelingsleder som sitter, og produksjonssjefen vil jo sitte og se på sånne her ting og ta action. Og andre også kan jo se på det her, alle som har tilgang til menyene. Og i noen bedrifter så har jo mange tilgang til mye, men veldig ofte så er det rollebasert da. Så det som er litt spesielt med dette kurset, det er jo at dere gjør alle tingene. Det er vel det som regel ikke lov. Og skal vi se. Sånn, så nå går vi jo gjennom her da, warehouse production, så dere gjør jo, er jo innom alle avdelingene i alle, dere får lov å gjøre akkurat det samme som jeg får lov å gjøre, liksom full tilgang til systemet. Kommer du i en bedrift, så er det typisk sånn at du bare får se del av systemet, fordi at det blir jo ikke at de på salg for eksempel skal rote til noe, fordi på innkjøp og så videre, og av og til ønsker noen beskytte informasjon også. Hva det er alt, skal vi se. Oppgave 10, ja, skal vi se. Gjør produksjonsprosessen, ja, og går gjennom dette nå. Men nå gikk jeg jo gjennom øvelsen samtidig som jeg tegnet opp den der figuren i sted, så nå har jeg gjort det. Så det er egentlig, vi er ferdig med forelesningen nå. Så det var dagens tekst. Så nå har jeg lagt den ut allerede, så det er bare å gå og taste dere gjennom hvis dere vil nå. Klare det på en time. Spørsmål? Ja da, det gjør jeg, så jeg er der jo, kanskje i helga også, men dere er vel ikke der, dere, jeg vet ikke. Men det er bare å komme innom, eller sende en e-post. Nå har det, jeg vet ikke om det er noen, jeg har sett, jeg har fått en del e-poster da, som jeg ikke har rukket å svare på, for det har vært så mye nå plutselig i stund, men jeg skal prøve å komme gjennom lista der nå. Men det er bare å purre mer, eller komme innom hvis dere merker at dere mangler respons, så det er ofte bare å hukke tak i meg.